Nilsen. Og jeg bor da på Årnes i Lyngdal. Og jeg bygde her i 68 sammen med mange andre. Så det er et veldig behagelig og rolig felt å bo i, og vi trives utrolig godt. Hvorfor flyttet du til Lyngdal? Det hadde seg at jeg fikk jobb som platearbeider på båtservice i Mandal. Og så har jeg en halvbror i Lyngdal, så jeg fikk hybel hos han. Derfor kom jeg til Lyngdal. Ja. Hva er det beste med Lyngdal? Det er mye godt med Lyngdal, synes jeg. Så jeg kommer fra en gård et stykke opp i landet, og i forhold til å bo på en gård i dag, så er det jo mye bedre å bo i et senter. Hva kan bli bedre i Lyngdal? Ja, jeg tror det meste kan bli bedre, men det er jo mye godt. Men utviklingen tyder jo på at det er stadig utvikling, så det blir nok stadig bedre alt sammen. Hvilken Lyngdal har imponert deg mest? Det er Brekne som kvalifiserer seg for OL også i sommer. Det er den som har imponert meg mest. Og så er det jo Ingvild Stensland som har imponert i flere år på fotballbanen. Ja. Hva er din fremtidsplan? Ja, da jeg er pensjonist, så er det ikke så forferdelig mange planer vi har fremover. Nei.